hvor er du nå? At vi skal se. Du burde tenkt litt mer på synligheten. At Torska krigen var suksess. Vi skal se. Nå vil vi ha den en gang til. Synligheten. Gråsona, det er noe tull. Vi skal se. For russen deg og båten full. Vi skal se. Vissning over kveld. Morgen nå til kveld. Fiske med makrella, venner. Kjære Evensen, Sylidin. Jeg sitter nå hjemme i stova mi og skriver et lite brev til deg. Vil vite om at du har snoket til deg en eller annen ambassadørstilling nede i Hedningeland. Men la meg på vegne av Norges fiskerstand og be deg om å komme tilbake, eller tilbaks, som jeg sier på VEA. Og nå er det fjukene så gale her. Nei, det kan jeg ikke skrive. Nei, kom igjen. Det du forstår, vi har fått oss en ny fiskeriminister her. Og han er sånn opp, og så er han sånn ned, vet du, sånn som alle ministrer er. Ja, unnskyld uttrykk, altså, men det fedles sånn naturligt i en sånn stund. Du vet, vi har jo ikke fått nye gråsoner og nye grenser, vet du. Altså, det er forferdelig snill her nå, Evensen. Så jeg vil oppfordre deg, altså. Så kom tilbaks, far. Kom tilbaks, fiskere, altså.